Hei, Lisa! Hei! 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 Hallo? Hallo! Hva skjer? Ikke noe, da. Hvordan går det? Har det vært bra i sommer, eller? Ja, vet du, jeg har faktisk hatt det skikkelig fint. Det går bra med meg. Hva med deg? Jo da, det går fint. Jeg er på vei hjem fra jobb nå. Ja. Jeg tenkte bare jeg skulle ringe og høre hvordan det var. Jeg var usikker på om du kunne ta telefonen nå. Du vet at det er alltid, alltid gøy når du ringer. Hvordan går det? Jo da, det går bra. Vi er akkurat ferdig med en trening bare. Hva har du trent? Jeg var på matta i dag. Men hva er det du studerer igjen? Jeg glemmer det hele tiden. Adam. Ja, men det er ikke så lett å huske på alt hele tiden. Nei, det er sant. Vernepleier. Vernepleier, hva er det? Hvis jeg er litt grann sliten, og du forteller meg at brystvorta har falt av i dusjen. Ja, det hjelper jo det. Så kjenner jeg jo. Ja, på den. Det er veldig. Det er sol ute, og så ringer ingen telefonen. Og så ble jeg sånn, jeg har jo ingen venner. Er det jeg tenker? Ja, den, men det er jo bare at jeg ikke ringer noen. Det går ikke opp, jeg har jo to jobb og så skole. Du vet hva jeg kommer til å si nå da? Du må huske å sove. Jeg er sliten, ass. Jeg må liksom omstille hele livet mitt. Du vet jo hvor mye jeg trenger å være overalt. Men får du hjelp, eller? Man er over det verste, man har overlevd, og heia en selv, og de rundt som har hjulpet til og støttet, og så er det bare den andre hverdagen. Men det går greit, du klarer liksom å skyve det litt, eller du klarer å... Trives du bedre med å bo alene? Både og. Eller kommer an på dagen. En dag kan være skikkelig deilig å bare være helt alene, mens en annen dag det er skikkelig dritt. Det er bare tungt noen ganger også, det er det. Eller ikke tungt da, men krevende, og det blir slitsomt, så nytt. Har du pratet med Lukas? Ja, jeg vet liksom ikke helt hvordan det går med han. Egentlig, for å være helt ærlig, synes jeg er litt synd. Jeg tenker meg. Det gjør noe med min energi. Det gir meg mer håp med å fortsette, og ja, litt ekstra. Ja, men du, fanker. Vet du, er det en mann som forteller at noen ringer og... Gi litt mer trøkk, så er det deg da. Du er tappereste mannen i Norge. Tusen takk, Henrik. Ja, det er du. Det er veldig fint. Ha det fint da. Ha det. Ja, du må ha en fin helg. Ha det. Det var veldig hyggelig at du ringte av dem. Gleder deg. Ja, gleder deg også. Jeg håper vi ses snart da. Det gjør vi. Okay. Vi ses snart. Ha det. Ha det.